Og nå premiere for en film vi har kalt Vann, vår viktigste næringsmiddel. Norge er i den situasjonen at vi har ubegrenset med vann, både til energifremstilling og drikkevann. Norge bruker nesten 100% overflatevann, det vil si vann fra bekker og elver som samler seg i naturlige reservoarer. På grunn av store forurensinger og vannets evne til å oppta disse, kan en da garantere kvalitet på vårt drikkevann. Vi skal i dette programmet se på et typisk norsk vannverk og høre de offentliges uttalelser og se på diverse rensemetoder. Kroppen vår består jo av 4/5 vann, og vi har behov for ca. 2 liter vann per døgn i tillegg til den væske som vi får gjennom maten for å kunne eksistere. Alle livsprosesser skjer jo i flytende miljø i cellene, slik at vann og væske, eller vann og salter i en riktig blanding, er helt avgjørende for livsprosessene. På vei til oss som forbrukere går vannet gjennom et omfattende rørsystem, og la oss nå se litt på tilstanden her. Her brukes en polypig til å rense et rørsystem for avleiring. Rørsystemet er fra vårt drikkevannsnett. Når det gjelder kvaliteten på det vannet som går ut fra Ivar sine anlegg, så er den bakteriologiske kvaliteten god. Vannet er aggressivt på de ledningstyper, eller det ledningsmateriale som vi bruker. Og dermed så må konklusjonen være at vi ikke er 100% fornøyd, men ønsker at det også gjørs tiltak for å redusere denne aggressiviteten. Våre ledninger er i hovedsak av typen enten grått støpejern, det var det som ble lagt frem til slutten på 60-tallet, og i dag bruker vi seigjern eller duktil støpejern. Det blir brukt litt grann plast, og det er noen få ledninger med betong, så er det ca. 10 km med asbestsementledninger, som er overleveringer fra tidligere Hetland og Madla kommuner. Er det noen spesielle områder dere nå ønsker å skifte rørsystemet ut i? Ja, med utgangspunkt i det jeg har sagt tidligere, så er jo spesielt det eldre ledningsnettet sterkt utsatt for innvendig korrosjon, og i aggressiv grunn og utvendig korrosjon. Så vi ønsker jo primært å ta disse ledningene her først da. Vi har fortsatt vannledninger som ble lagt som de første i 1865 og ligger ennå, det vil si at de er 125 år, eller vel så det. Litt avhengig hvordan vi regner og bruker tall, så opererer vi med en brukstid på vårt ledningsnett, når jeg vel generell da. En brukstid på et sted mellom 350 og 500 år. Det er som midlere tider, fordi at du kan ikke, eller jeg har ikke sammenlignet hva som ble lagt år for år historisk sett. Men når vi ser på alderen på ledningsnettet, den lengden vi har, og hva vi legger om årlig, så opererer vi med sånne brukstider som vi nevnte nå nettopp. Vår oppgave er jo da primært å kontrollere kvaliteten på drikkevannet. Da tenker jeg både på hygienisk og en bruksmessig kvalitet. Og det utføres jo da etter bestemte programmer, der vi har både en fast frekvens og faste prøvesteder.
I tillegg da, når vi snakker om, om ledningsnettet, så forsøker vi jo å sirkulere disse prøvestedene så vi får en best mulig dekningsgrad av, av forsyningsområdet. Hvilken tiltak iverksettes når folkehelsens krav til vannkvalitet ikke oppfylles? Ja, som sagt, når det gjelder bakteriologisk kvalitet, hvis vi der finner ting som ligger over grenseverdiene, så blir det jo gitt beskjed umiddelbart til teknisk etat og vannverket. Og da får vi jo, som sagt, nærmere rede på om teknisk etat kjenner til ting som har skjedd i dette området. Når det gjelder den kjemiske kvaliteten, så ble jo den mer oppsummert i årsrapporter. Og vil da kunne danne grunnlaget for, for tiltak på nettet. Som sagt så er det jo spesielt eldre ledningsnett der det er innslag av jernrør at det er problemer med kjemisk kvalitet. Og det ytrer seg jo gjerne som rustvann og, og bruntvann generelt. Og kanskje noe slam. Klor og lut tilsettes vannet. I hvilken mengde blir disse tilsatt? Der tilsetter det jo lut for å heve pH opp til mellom 7,5 og 8,5 så, som et ønskelig nivå. Og, men vi har jo et lite problem i og med at den såkalte alkaliteten i råvannet er så liten, så er det veldig vanskelig å holde en optimal pH. Så det er kanskje noe større variasjoner der enn det vi ønsker. Vi har jo analysert flere av råvannkildene. Vi analyserer jo vannet umiddelbart etter behandling med klor og lut. Og som sagt tar vi jo prøver ute på ledningsnettet. Og det er klart at i noen av disse råvannkildene så har vi påvist tarmbakterier. Og det skyldes jo i stor grad beiting da. Har dere merket noen problemer i forbindelse med for høy vanntemperatur? Der tar jo vannverket selv daglige målinger, og det stemmer for så vidt med det vi selv ser på ute på laboratoriet, da, hvor du om sommeren kan komme helt opp i 18-19 grader på vannet. Og problemene med høy vanntemperatur det er jo blant annet at tilstedeværelse av lukt- og smakstoffer vil merkes bedre når vannet er varmt. Et annet poeng er også at korrosiviteten på vannet øker med økende temperaturer. Og så er det jo det forhold generelt da, at varmt vann, eller vann med den temperaturen, vil jo ikke virke så friskt og leskende for folk som skal slukke tørsten. Vann er jo kanskje det viktigste næringsmiddelet vi har. Hvis vi tenker på i kvantitet, er jo det ved siden av luft, det viktigste som vi tar inn i kroppen. Og jeg tror det er riktig at man setter krav til drikkevannet på samme måten som man setter til næringsmidler. Er vi opptatt nok av kvaliteten på drikkevann i Norge? Nei, vi er ikke det. Jeg tror vi tar det for gitt at vi skal ha godt drikkevann. Og det har da vært også tilfelle for de som driver vannverk, kommunene som er ansvarlig for å sikre drikkevann til sine innbyggere. Og vi tror at når vi har en vannkilde som kommer fra fjellet og i en fjellbekk, så er det rent vann uten videre. Klor er i øyeblikket den beste desinfeksjonsmetoden for å drepe bakterier og virus i drikkevannet. Og de fleste drikkevannskilder er i en slik forfatning at det er nødvendig med desinfisering ved hjelp av klor. I veldig mange utviklingsland er jo drikkevannet fullt av smittestoffer. I vårt land er det også mange vannanlegg, både private og offentlige vannanlegg, hvor standarden på vannet er dårlig. Og det er også en av grunnen til at Folkehelsa, Statens institutt for folkehelse, har påpekt dette gang på gang. Og det er også slik at det er programmer i gang for å bedre drikkevannsforsyningen rundt omkring i landet.
Har det noe for seg å anskaffe seg et vannrensefilter til drikke og matvann? Det går ikke an å svare generelt på det. Hvis man har påvist at det vannet som man har i springen ikke holder god kvalitet, enten bakteriologisk eller kjemisk, så kan det være riktig å vurdere anskaffelse av filter. På markedet i dag finnes det et utall av forskjellige måter å behandle vann på. Alt fra store, avanserte filtre til små typer beregnet for enkelthusstander. Vi skal se på et utvalg som dekker betegnelsen vannbehandling. Partikkelfjerningfilter er plentifilter, som fjerner partikler fra råvannet. Etter at vannet har gått gjennom dette filtret, vil det være klarert til videre behandling. Judo-partikkelfjerningsfilter, for enkelthusstander eller industri med manuell eller automatisk returspyling. Her er et litt mer avansert filter beregnet på enkelthusstander, som tar både lukt, smak og farge. Porestørrelsen er på 15 mikron. Hva skjer så i et slikt filter? Vannet går inn her, blir styrt ned gjennom filtreringsprosessen og ut i senter til nett. Dette er filteret som står i filterhuset som ble vist. Det er oppbygd av en duk som ser sånn ut. Deretter granulert aktivt kull gjennom høykomprimert aktivt kullstøv. Og til slutt gjennom en polyetylenduk da vannet renset. Kapasitet 60 liter i minuttet. Duken som ligger først ser slik ut ny, og slik ut når det er gått ca. 6000 liter kommunalt vann gjennom den. Den neste duken har også vært hvit, og ser nå slik ut. Her er et drikkevannsfilter beregnet på enkelthusstander. Her kjøres meget skittent vann gjennom filtret, og i kranen til høyre kommer det rent og friskt vann ut. Dette er innsatsen i dette filtret. Det er oppbygd som et tretrinnsfilter av naturlige stoffer og er godkjent av NSF. MAPCO-anlegget er utviklet som et rense-vannbehandlingsanlegg i henhold til SIFs normer. Systemet er basert på knust marmor, som er det eneste kjente produkt som gir økt pH-verdi, karbonatlike vekt og som øker alkaliteten i vannet. Anlegget er fullt automatisert og bygget i henhold til kundens behov. UV-system, lisensprodusert og videreutviklet for norske forhold av Envirotech AS i Sandnes. Dette er den nye desinfeksjonsprosessen, uten bruk av helseskadelige kjemikalier som klor. Anlegget bygges etter kundens behov. Det lille UV-systemet med kapasitet mellom 750 og 7600 liter i timen er beregnet for enkelthusstander og små vannverk. Her er en ett år gammel varmekolbe som er totalt ødelagt på grunn av kombinasjonen varme og mineralet kalk. For å bøte på dette problemet kan en kalktekk monteres. Kalktekken renser rørsystemet og ioniserer mineralene, bl.a. kalk. Slik ser et filter til hjemmebruk ut. Fra denne kranen tappes alt vann som skal brukes til drikkevann, matlaging, kaffe osv. Vannet blir renset fortløpende der forbrukeren trenger det. Filteret stopper tungmetaller, aluminium, kjemikalier, eventuelt bakterier, lukt, smak og farge, uten at vannet blir dødt. Kapasiteten er på 4 liter i minuttet.
ideal flatbrød, bakt etter de beste norske tradisjoner. Godt og sunt. Ideal har flere flatbrødvarianter som du skal prøve. Havri, grov type og hjemmebakt flatbrød. Ideal gjør god mat bedre. Hei, det er meg. Nei, det er helt rett. Det finnes ikke et menneske her. Altså, jeg mener 12 000 kroner for både video og TV. Men kvalitet koster, gjør ikke det alt? Ja, det gjør det, ja. Nei, altså, det med gibordpris, det fungerer ikke. Ja da, jeg legger på litt, og så gir jeg dem 10%. Jeg tror de gjennomskurer, ja. Så er jeg lett for å begynne å grine, da. Så jeg la hår i stedet, ja. Lei heller hos Thorn. Tilbud på Philips 25-tommer tekst-TV og videospiller. TV-bord, videohylle og 6 videokassetter følger med uten tillegg i prisen. Ness Fargehandel. Fargesenteret på Løkkeveien. Nå med ny parkeringsplass. Eneforhandler av Bergen Malingsfabrikk i Rogaland. Kvalitetsmaling til hyggelige priser. Fører alle kjente merker i maling, tapet, tepper, gardiner og belegg. Egen håndverksavdeling. Malerarbeid, gulvarbeid. Faglig betjening i alle avdelinger. Ness Fargehandel. Fargesenteret på Løkkeveien. Nå med ny parkeringsplass. Hvor langt kommer du egentlig for 120 kroner i våre dager? Hos bruktbilutleie på Grannesletta får du leiebil i et helt døgn for kun kroner 120, inklusiv 50 km fri kjørelengde. Ring oss på telefon 65 51 76. Enten du trenger personbil, stasjonsvogn, varebil eller pick-up. Bruktbilutleie på Grannesletta har åpent til klokken 22. Ring oss, telefon 65 51 76. 65 51 76. J.H. Catering Finnestad AS i Pedersgaden 20 dekker deres behov for selskapsmat, koldtbord, grillmat, smørbrød, cocktails og lignende, messer, firmaarrangementer, båtturer, bryllup og så videre og så videre. J.H. Catering Finnestad AS. Ring oss på telefon 56 12 12 eller stikk innom i Pedersgaden 20.